Nå gjelder det. De siste såkalte ordinære 90 minuttene skal gjennomføres. Men det er ingenting ordinært med akkurat disse 90 enkeltminuttene. Dette er ingen ordinær kamp. Dette er kampen som skal være med å definere skjebnen til klubben. Dette er kampen hvor andre umulig kan ta deg på innsats, vilje eller motivasjon. Dette er kampen som skal definere statusen til byen. Dette er kampen hvor du skal skinne igjennom hvor lyst du har til å spille Eliteserien 2023. Dette er kampen hvor hjertet skal banke utenfor drakta. Dette er kampen hvor du skal vise hvor mye fotball betyr, hvor mye klubben betyr, hvor mye du er villig til å ofre. Dette er kampen hvor du går ut i krigen. Dette er kampen hvor alle 90 pluss minutter, alle 5400 pluss sekunder teller. Dette er kampen hvor du er 100% til stede, hvor du aldri er tilfreds, og hvor du legger igjen alt du har på banen. Her er det ikke slingringsmonn. Her er det ikke variabler. Her er det 100% konsentrasjon, 100% offring, 100% jobbing og 100% maning fra avspark til kampslutt. Dette er kampen hvor du skal vise alle forståsegpåere, eksperter og negative idioter at du er grunnen til at klubben overlever. Michael Jordan sa en gang: «Jeg kan akseptere at folk feiler. Alle er ikke like gode til alt. Det jeg ikke kan akseptere, er å ikke forsøke.» Denne kampen skal du gjøre en forskjell. For tiåringen som ser på heltene sine. For naboen som bruker all sin fritid på klubben. For pensjonisten som ikke klarer å tenke på noe annet. For studenten som bruker hele sitt månedsbudsjett på å reise land og strand rundt for å se laget i hjertet sitt. For familien din som alltid er der. Og ikke minst for lagkameraten dine, for sidemannen din, for deg selv, for din egen stolthet, for din klubb. Du er lidenskapen, du er flammen, du er de magiske øyeblikkene. Og sammen er vi Sandefjord Fotball.